Hva er en veiviser? En veiviser er en samisk ungdom som reiser rundt i Norge og besøker skoler. Vi har i oppgave å formidle samisk kultur og samfunn. Hvert år blir det utvalgt nye samiske ungdommer til dette tiltaket, og i år er vi 4 nye samiske veivisere som skal reise 2 og 2 sammen. Mitt navn er Tormod Andersen, og jeg kommer fra Nesseby. Jeg heter Ingebjørg Kvernmo Gaup. Jeg er fra Kvernmo og Kautokeino. Mitt navn er Anja Labi, og jeg kommer fra Røros og Brendåsen. Og mitt navn er Simon Paval, og jeg kommer fra Fauske. Før vi starter å reise rundt, så tar vi et studie ved den samiske høgskolen i Kautokeino. Studiet heter Formidling av samisk kultur og samfunn. Etter det så er vi klare til å reise rundt i hele Norge. Vi tilbyr en basisforelesning, men hvis det også skulle være et ønske om at vi skal fokusere mer på enkelte emner, som for eksempel joik eller religion, så kan vi også gjøre det. Tilbudet vårt er gratis, og hvis det er sånn at dere har lyst til å ta kontakt med oss, så kan dere sende en mail til samiskeVeivisere@samiskhs.no. Hvis dere har lyst til å følge med på reiseruta vår, kan dere gå inn på www.samiskhs.no. Vi gleder oss til å begynne å reise og besøke skolen din. La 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 la.